Damer og herrer, velkommen til miniseminar og prisutdeling her hos Cappelen Damm. Mitt navn Birgit Skaldehaug, og jeg forlagssjef I Cappelen Damm Akademisk. Det veldig hyggelig, men ikke overraskende at så mange har funnet veien hit en tidlig mandag ettermiddag. Spesielt velkommen til finansminister Sigbjørn Johnsen, som har tatt seg tid I et travelt ministerliv til å komme til oss for å snakke om stutte og lange peng. Og til Gudmund Hernes, som grunnen til at vi har samlet her I dag. Også spesielt velkommen til Per Kleppe, som selve grunnleggeren av norsk økonomisk og finansiell politikk. Vi har vært så heldige å få Katrine Aspås som innleder og ordstyrer. Og hun skal altså introdusere de andre bidragsyterne litt nærmere. Katrine siviløkonom fra Norges Handelshøyskole, og hun har også en master I internasjonal økonomi og politikk fra New School University I New York. Vi kjenner henne fra hennes 22 år som finansjournalist og sine mange år som kommentator og lederskribent I Aftenposten. Og vi veldig glade for å ha henne her I dag, for egentlig så hun på bokturné med sin nye bok Raushetens tid. Den har fått glimrende anmeldelser og selger godt. Og siden et grunnpostulat I boken vi står på terskelen til en tid som vil preges av de som våger åpenheten og som tør å løfte fram andre, så må jeg gjøre oppmerksom på at den gitt ut på Aschehoug forlag. Vær så god, Katrine. Scenen din. Tusen, tusen takk for de gode ordene. Det var meget raust. Og jeg sikker på at Aschehoug veldig fornøyd med det. Det noen ikke-økonomer her? Eller hvor mange ikke-økonomer? Mange! Yes! Det veldig bra. Takk til dere, for dette ikke-økonomenes dag. Fordi økonomi, det så viktig at vi har ikke råd til å overlate det til oss økonomer. Og derfor så har vi jo da hyller vi da denne mannen som vi skal høre mer til, Gudmund Hernes, og også en annen ikke-økonom som vi kjenner veldig godt, Sigbjørn Johnsen. Vi hyller dere fordi at dere stikker altså deres skarpe hjerner og spisse neser ned I økonomien og rører rundt I gamle dogmer og gamle trossystemer som vi økonomer har lært for 30 år siden på Handelshøyskolen eller et eller annet på Sosialøkonomisk institutt på Blindern. Og det gjør dere altså sånn at alle må skjerpe seg. Fordi økonomi, jeg har tenkt mye på dette her I løpet av 22 år som finansjournalist. Hva grunnen til at så mange blir skrekkslagne av møte med økonomifaget? Og så har jeg kommet til det I løpet av de 22 årene at det skyldes to ting. Det skyldes altså at økonomer fremstiller faget som veldig vanskelig. Det som grunntanken. Men hvorfor gjør vi det? Og det har en rørende forklaring. Og det forfengeligheten vår. Vi vil så fryktelig gjerne mestre noe som vanskelig. Sånn at vi later som det kjempevanskelig, sånn at dere kan synes vi kjempeflinke. Det den ene, den rørende forklaringen. Og så har det med makt å gjøre. Fordi jo færre som tør å nærme seg dette her vepsebola, store, vanskelige pakker og finansielle produkter, jo bedre det, jo mer makt har vi. Den ikke så rørende. Den veldig menneskelig. Og jeg utrolig glad for at dere har knekt den koden og bare borrer nesene deres ned I økonomien. Takk skal dere virkelig ha. Og nå, jeg tenkte bare så ha en sånn bitte liten quiz, som du, Sigbjørn Johnsen, ikke får være med på. Kanskje ikke du heller, Gudmund. Men hvor stor andel av Norges netto nasjonalformue består av oljefondet? Altså disse 3000 milliarder kronene over det vel nå. Hvor stor andel I prosent utgjør oljefondet av vår store netto nasjonalformue? Lat som dere på bohemen, eller noe sånt. Bare tall, prosenttall. 40, 12, 15 fra Dagblad. 12 det nærmeste, for det 4,4. Altså det så lite
at vi kan gi det bort uten at vi egentlig hadde merket noe særlig. Og så spørsmålet, hva det som utgjør 84% av vår netto nasjonalformue? Det oss. Det alle hjernene som går rundt og skal finne på smarte ting, gjøre lure ting. Det menneskene. Nåværende og fremtidig arbeidskraft. Så jeg ville vært en fryktelig dårlig økonom hvis jeg insisterte på at økonomi var penger. For økonomi, det psykologi. Det å forvalte mennesker. Og en annen ikke-økonom som nå regjerer scenene rundt omkring i verden, som heter Daniel Kahneman. Han professor i psykologi. Han fikk Nobelprisen i økonomi i 2002. Vært ganske tiet lenge om han, men nå inntar han altså verdensscenen. Og nå i slutten av januar så var han i Davos og holdt et av hovedforedragene der. Han snakker om alt det vi ikke lærte på Handelshøyskolen i Bergen, for der lærte vi at vi var rasjonelle. Og gjorde rasjonelle ting, det gjør vi ikke. Altså det mulig dere gjør det, jeg gjør ikke det. Så vi jo noen rare dyr, og det den nye matematikken. Psykologien den nye matematikken. Så at det psykologer her, og sosionomer, og gitarrister, og det som verre veldig bra. Så takk og lov for at dere rører rundt i faget vårt. Og nå så skal vi høre en som virkelig kommer med sine bidrag. Han en institusjon i norsk akademia og politikk, og jeg vil si egentlig også presseverden. I 1990 så ble han statsråd i kirke, undervisnings- og forskningsdepartementet i Gro Harlem Brundtlands tredje regjering, og i 1995 så ble han helseminister i samme regjering. Han sitter her og lurer på om jeg kommer til å snuble over alt dette her jeg skal si som pent om han. Han leder den første maktutredningen, og han nå seniorforsker i FAFO, og ikke nok med det, så han jagge steike meg andre professor på Handelshøyskolen BI også. Så han rører ordentlig rundt, og så spør jeg alltid folk, for vi kan jo så mye. Det sitter jo så mye kunnskap, dere har jo sikkert doktorgrader og mastergrader og what not. Og så lurer jeg alltid på, hva det du har av uformell kompetanse? Hva liksom som sitter inni det der mennesket Gudmund Hernes, og driver han fram så han gjør alle disse tingene? Spurte jeg. Og da svarte han, jeg fra Trondheim. Som om ikke sånn det skulle forklare alt. Og han rett og slett, jeg skulle forklare enda litt mer, da han midtbyramp. Det det som driver Gudmund Hernes. Vær så god, scenen din. Tusen takk skal du ha. Det jeg da skal påta meg de nærmeste måtene, det å skrive en innføringsbok i politisk økonomi, og det altså da for de som første semester studenter i politisk økonomi. Og det altså da på bachelor-nivå. Og da skal jeg først litt om hvordan kommer denne boken til å bli organisert, og den kommer til å bli organisert rundt 10 problemer, og jeg skal bare sånn kjapt ta dem. Det første hvor kommer markedet fra, det andre hvem skal styre staten, det tredje hvordan styrker statens makt, det tredje hvordan øker nasjonenes rikdom, femte, hvordan øker handelen mellom nasjonene, hvordan beskytter systemet mot markedsdrevet ulikhet, hvordan motvirke bobler, kriser og krakk, og om markedet kan brukes til å skape fred, og markedets vekst og naturens grenser som en aktuell problemstilling, og så vi også på virkeligheten og modellene, altså det vi bruker til å beskrive denne virkeligheten med, og til slutt så vil det være noe om politisk styring og markedets krefter, og en sammenfatning om behovet for en integrert samfunnsvitenskap. Men det jo klart at jeg kan ikke snakke om alt dette, så først et hovedpoeng, og det at det kommer også til å bli lagt opp idehistorisk, og grunnen til det at fortidens ideer, det dagens institusjoner. Så for eksempel hvis man spør hvor kommer eiendomsretten fra, og hvor finner vi den beste teori om det? Jo, den finner vi hos Thomas Hobbes, og hvis man vil skjønne havrettsforhandlingene, så det et godt startpunkt. Han levde sånn omkring 1500.
Merkantilismen, hvor lever den i beste velgående i dag? Den vil man finne på Senterpartiets møte nå, hvis man drar over dit. Hvis man vil vite noe om de kristløpsanalysene som Statistisk sentralbyrå bruker når de lager modellene våre, så går det tilbake til fysiokratene og Kestner. Og frihandel, Adam Smith jobbet med det, men det gjør også den internasjonale standardiseringsorganisasjonen, som vi ser skaper problemer, for eksempel når støpslene ikke passer til kontaktene når vi reiser utenlands. Eller ulikhet, som jo er et tema som er behandlet ikke bare av Karl Marx, men også av Joseph Stiglitz, og har skrevet mye om det, også nå i det siste. Så det som er hovedpoenget her, det er at disse ideene, de kom ikke den ene etter den andre sekvensielt. De lever iblant oss stadig nå, og materialisert i institusjoner. Men så må vi da bestemme hva er økonomi, og standarddefinisjonen av økonomi er at det er vitenskapen som beskriver og analyserer produksjon, fordeling og konsum av ressurser. Den mest berømte definisjonen, det er den som knyttes til Lionel Robbins, som var professor i økonomi ved London School of Economics, og han sier at det er vitenskapen som studerer menneskelig adferd som et forhold mellom mål og knappe midler med alternative anvendelser. Jeg har lett etter en definisjon som jeg ville like bedre, og her er den. Dette vil da være min definisjon av økonomi. Det er hva folk gjør når de ikke kan få alt de vil ha. Det er det faget dreier seg om, og det kommer jeg da til å illustrere på litt ulike måter med et sånt grunnbegrep i økonomien som er likevekt. Men når dette er i utgangspunktet, så er det jo fordi vi har alle, og også i store skrifter, hatt drømmen om overfloden. Dette er den klassiske betegnelse, eller beskrivelse av dette, det er paradiset. Der behøvde man ikke gjøre noen ting, det var bare å forsyne seg av alt som var. Og fredelige tilstander var det også. Vi har en mer moderne variant av det samme, det er Slaraffenland. Så med utgangspunkt i dette da, det er altså drømmen om konsum uten grenser. Og hvis da alle får alt de vil ha, da har vi ikke noe med økonomifag, for det dreier seg om knappe ressurser. Og vi kan da allerede nå trekke en viktig konklusjon, det er altså at definisjonen av paradiset, det er et sted uten økonomer. Det følger altså da også av Lionel Robbins definisjon. Men så blir da spørsmålet, hvor var det da økonomi praktisk og teoretisk begynte? Og det begynte altså da her, ved fordrivelsen fra paradiset. Og da fikk man en annen sentens for å drive det hele, nemlig at i ditt ansiktssved skal du ete litt brød. Dette er et trykk av Kate Kollwitz, og det hadde også en realitet. Her ser du noen franske damer fra Første verdenskrig som trakk plukken. Så det var hardt arbeid. Men noen ganger så kunne de få god fangst, og noen ganger så kunne de få en god avling. Men allikevel så var det ikke slik at de fikk alt, selv om de hadde da noe som var bra av sitt, og hvordan skulle de da bære seg av for å få mer av det de kunne ønske seg. Og det kan man gjøre hvis man ønsker seg noe annet enn det man har. Og det vil altså si at man berøver å få mer ut av det man har, mer nytte ut av det man har. Og det som da er driveren i dette systemet, det er avstand mellom det en ønsker og det en har. Hva skal en da gjøre? Jo, det mennesket tidlig fant ut at de kunne gjøre, det var å bytte. Altså at de som var sånn fiskere her, som har masse fisk og mer enn de kan spise, og så er det noen bønder som hadde mer potet enn de kunne spise, så kunne de faktisk bytte. Og det ble ikke flere varer av det, men de ble omfordelt. Og det ga også større tilfredshet da man fikk en blanding av sild og poteter, som vi altså da ser her. Det er også større tilfredshet med de samme varer. Og dermed er vi inne på en av de mest briljante ideer som økonomene har. Det er ideen, altså ikke flere ressurser, men alle kan bli bedre stilt ved å oppgi noe for å oppnå noe annet. Og så stiller økonomene spørsmålet, når vil disse utvekslingene stanse? Når de starter ut med hver med sitt. Når vil det falle til ro? Når vil det komme i likevekt? Og svaret på dette, det er altså at når alle har forsynt seg med litt av hvert, og ingen får noe mer uten at det går ut over andre, det de startet ut med, det er det de har et fint ord for, det er det som kalles pareto optimum, og da er altså hele systemet i likevekt, det er omtrent som en piknik hvor alle har med seg noe spesielt, og så spiser de litt av hverandre, og alle får det bedre av den grunnen.
Så da spørsmålet, hvordan ser dette ut i økonomenes verden i dag? Og det de da har forsøkt å forestille seg og analysere, det at det blir likevekt, ikke bare på ett og ett marked, men på alle markeder samtidig. Og det det som kalles generell likevekstteori, og spør man hvordan det ser ut i økonomi i dag, så har vi her ulike varianter av hvordan økonomene fremstiller generell likevekstteori. Og ikke bare har de klart å fremstille på denne måten, dette har også gitt flere Nobelprisvinnere i økonomi i likevekstteori. Så det ganske sånn rough going, men det altså hvis man fikk med seg den der første ideen om at folk kan bli mer tilfreds ved å bytte mye som de har mot noe annet som de heller vil ha, så har man fått det generelle der. Men så det da en annen ting som et viktig utgangspunkt, og det økonomenes skapelsesberetning. Hvor det økonomene begynner sine historier? Og de begynner med dette. I begynnelsen var markedet. Og da altså, som jeg nevnte, økonomi studiet av hva folk gjør når de ikke kan få alt av det de vil ha. Men ha, det jo ikke et sånn neutralt ord. Det det samme som å eie noe. Og da må vi ta utgangspunkt i at vi kan ikke ha et system hvor alle bare tar for seg av det alle har skapt eller fremlagt, fordi da det ingen som vil fiske, det ingen som vil dyrke, og ingen vil bygge. Så for å bytte noe på et marked, så må man eie noe. Og eie vil si å ha en eksklusiv rett som kan overføres til en annen. Og da må folk ha tillit til at jeg vil respektere deres eiendomsrett, og de må kunne respektere min eiendomsrett. Og det kan vi gjøre hvis vi etablerer en felles trussel mot oss selv, som slik laget at vi taper mer på å bryte avtalen enn på å holde den. Og det betyr at vi trenger en stat som holder oss på matta. Den som formulerte dette var Thomas Hobbes, og det han da sa her, det var altså at det mange steder hvor vi i utgangspunktet kunne ha et bytte, men fordi det ikke noen tillit, så de ikke villige til å gi og kjøpe noe til og fra hverandre. Hvis det noen som interessert i å eksportere til Syria i dag, så vet dere hva jeg snakker om. Så det Hobbes snakket om her, det altså at bytte blir muliggjort med en trussel om et større tap, dersom de ikke holder avtalene. Så dette var altså da den briljante ideen som Hobbes hadde, og det vil da si at økonomenes skapelsesberetning feil. I begynnelsen var staten. Og staten har derfor forrang for markedet, og man går da fra en naturtilstand hvor alle kunne ta det de ville ha, til en og en som har eksklusiv rett alene. Så det betyr at definisjonen av et marked, den starter her. Altså at du har privat eiendom, som innebærer altså at da har vi en eneier, alle andre har trukket tilbake sin krav på dette, og at det garantert av noen utenfor. Så kan man da stille spørsmålet, når var naturtilstanden? Og svaret på dette, det altså da en situasjon hvor ingen eier og alle kan ta, den opptrer stadig på nytt. Naturtilstanden opptrer stadig på nytt, og her det et eksempel på dette. Nemlig at det var slik at alle kunne fiske overalt i Nordsjøbassenget og langs norske kysten. Men så, ved havrettstraktaten, så trakk alle sammen tilbake rettigheter, slik at Norge ble sittende igjen, og nå de facto Europas nest største land, hvis man tar med havområdene. Så var det da enkelte gråsoner som vi brukte mer tid på, hvor det tok tid før Norge trakk tilbake noe rettighet, begge hadde krav, og Russland trakk tilbake noe. Så dette altså da sånn Hobbes in action, som vi her ser ved disse forhandlingene. Men det ikke det eneste. Det mange eksempler på at eiendomsrett oppstår, eller kan oppstå, men hvor det blir omstritt fordi at de andre ikke har trukket tilbake sine rettigheter. For eksempel nede i Stavanger-området, hvem det som eier vinden? Dette har gått til flere saker for retten og nå for menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg. Så, økonomi altså da studiet av folk gjør når de ikke kan få alt de vil ha, og så fikk noen økonomer en annen helt briljant idé. De startet ut med at det som var menneskenes kår var sult, misære, det hele var skjebnestyrt. De kunne bare omfordele gitte mengder. Året i år var omtrent som året i fjor. Og det betød at de hadde også da teorier om nullsumspill. Merkantilisme i og for seg, det kunne man si. Så spørsmålet ble da,
når en ikke kan få alt, hvordan kan en da få mer av det en vil ha? Og den fantastiske ideen, det var ideen om vekst, at en økonomi kunne vokse. Og da kunne man ikke bare omfordele det som var der, men man kunne øke volumet, altså få en større kake, som vi sier på norsk. Og er det mulig? Er det mulig å få en større kake? Det er ikke alle som har vært eller er enige i det. Altså Thomas Malthus og hans meningsfrende Jørgen Ronders er blant dem som ikke uten videre er enige at dette er mulig. Men den som hadde denne ideen, det var også da Adam Smith. Og han skrev en bok, og da blir spørsmålet, hva var det som kunne skape denne veksten? Og det ble jo nevnt at jeg hadde vært utdanningsminister, og Adam Smith var en læringsteoretiker. Og det han da tok utgangspunkt i, det var altså at hvis du ga folk enkle oppgaver, og satte dem til å gjøre dem omatt og omatt, da kunne de lære å gjøre disse oppgavene enklere og bedre. De kunne få økt ferdighet, øvelse gjør mester. De slapp dødtid ved å skifte fra en oppgave til en annen, og de kunne også finne på nytt verktøy. Og resultatet av dette ble økt produktivitet, og dermed større velstand gjennom læring. Og da blir spørsmålet, hva er det som kan få til en forenkling av oppgavene? Jo, det er mer arbeidsdeling. Da er vi inne på det makroperspektivet, og dermed et større marked. Så fra de lokale markedene man hadde, så fikk man altså da et globalt marked, hvor arbeidsdelingen ble bestemt av størrelsen på markedet. Og det er det vi kan observere til daglig. Og som dere ser, så er det også mange som ønsker å være del av denne globaliseringen, som dere ser her nederst til venstre. Det er ikke alle som er like godt teknisk forspent. Men i alle fall, det gir altså da dette globale markedet. Så dette var tesen til Smith. Produksjon skaper gjennom læring mer vekst. Men så var det en annen som var sterkt påvirket av Adam Smith. Det var Karl Marx. Og hvis man da tar utgangspunkt i definisjonen igjen, hva gjør folk når de ikke kan få alt de vil ha? De tar det. Det er jo ikke slik at de holder seg på matta. De tar det, men de kan skje i pyntlige former. Og dermed utviklet Marx en teori om utbytting. Og også en teori om at økonomien er politisk organisert. Som Marx sa, altså at produksjon, der produserer du ikke bare varer, men du produserer også sosiale forhold. Altså de sosiale forholdene som på utgangspunkt i fabrikkene aggregeres opp i ulike skikt i arbeiderklassen, og som igjen også da videre oppskaleres til en samfunnsmessig arbeidsdeling og klassedeling. Økonomene og andre dagens næringsliv, de sier ofte overlate til markedet hvis det er et problem vi står overfor. Så noen korte bemerkninger også om det. Det er altså det første spørsmålet når noen sier det, så må man si ja, men til hvilket? For et marked er ikke det samme. Det finnes ikke ett marked. Og derfor er spørsmålet, hvor finner man beskrivelsen av ulike markeder? For da må du stille spørsmålet, hvem kan komme inn? Hva kan de selge? Når kan de gjøre det? Hvor kan de gjøre det? På hvilke måter er det de kan gjøre det? Det er spørsmålet som er besvart for praktisk talt alle de markeder vi har. Og der vi finner beskrivelsen i stor detalj er i denne boken. Så når man da ser på en måte som stat og marked som alternative måter å styre på, altså at jo mindre marked, desto mer stat og omvendt, så er det også en feil fremstilling av virkeligheten som den er. Det er stat og marked. Så hvis man vil ha illustrasjonen på dette i dag, så kan man jo tenke på den krokete agurken fra Brussel og mye annet. Så, politisk økonomi, det er altså da studier folk gjør når de ikke får alt, ikke kan få alt de vil ha. Og selvsagt må vi da ta med rammene innenfor hvilket dette skjer, og også hva de tenker om det de kan få, og hva de tenker om rammene. Og dermed, og det blir da sånn å sveve inn mot slutten da, ideenes makt i økonomien og i politikken. Fordi det er samfunnsforskning, gir, både økonomi og andre fag, det er både modeller av samfunnet, hvordan det henger sammen, og også modeller for samfunnet, hvordan det kan endres og omformes. Det som da er den store hemmeligheten når det gjelder økonomi, det er at det er nesten aldri likevekt. Altså det som er så å si det, en av de store overskridende innsikter, det er nesten aldri likevekt, og samtidig er det da slik at dette er
en måte å se på økonomien på, som har veldig sterke føringer. Og en som kritiserte det var jo denne karen her, John Maynard Keynes, som sa at praktiske folk som tror seg fri for intellektuelle påvirkninger, er som regel slaver av en eller annen avdød økonom. Og jeg kommer til å presentere en del av dem. Og han var også da en av dem som tok oppgjøret med sine kolleger, fordi det han viste, det er at økonomien kan nå en likevekt uten at du når full utnyttelse av ressursene, for eksempel ved ledighet. Og det er jo da en problemstilling som vi også har på skjermen, så å si, daglig. Så det betyr altså at økonomi består også av ulike skoleretninger, og de kan altså da gi retninger for ganske ulik politikk, hvor da for eksempel krangelen i Brussel i forrige uke var om man skulle kutte mer eller bruke mer penger. Så det er motstridende skoleretninger, eller hvis Kina og USA krangler om valutakursen. Så det betyr altså da at det er ikke alltid slik at bildet av virkeligheten stemmer med virkeligheten slik den faktisk er. Og for å komme tilbake til Keynes, så kan vi da stille spørsmålet om, har vi noen norske eksempler på praktiske folk som kan være fanget av en eller annen økonom? Og her har vi igjen, Jens Stoltenberg, sterkt påvirket av Trygve Hovelbo, som satt over gata her og var med oss og laget det første nasjonalbudsjettet. Kristin Halvorsen, hun ble jo påvirket i studiesirklene av denne karen. Og Carl I. Hagen, da han studerte i England, ble sterkt påvirket av Milton Friedman. Men samtidig er ikke dette de eneste impulsene de får. For eksempel så er det slik at Kristin Halvorsen også er påvirket av andre størrelser innenfor økonomisk teori enn Karl Marx, for eksempel noen ville si Ole Blom. Eller Carl I. Hagen er ikke bare påvirket av Friedman, han er også påvirket av Carl I. Hagen. Og noen vil altså da si at han også her er påvirket av andre økonomiske størrelser. Jens, vil kanskje noen si, er for sterkt preget av at man må, så å si, holde alle regler høyt i hevd, men det er mulig at det er en annen påvirker som er vel så viktig for en som dette. Så når vi da, konklusjonen her blir på mange måter at om et land lykkes, det avhenger av dets politiske økonomi. Og det har vi sett i det siste, nest siste numret av The Economist, det som kom i forrige uke, hvor det står her The Next Supermodel, og så står det hvorfor skal vi se til de nordiske land, men jeg vil tippe at Per Kleppe og andre vil si at de har ikke fått med seg mye av den norske modellen her, så der de kanskje da etter hvert bør hente inspirasjon er hvis de substituerer denne med en annen som har sterk innvirkning på utformingen av vår politiske økonomi nå, og han bør kanskje da få ordet. Da er det egentlig bare å gi ordet til den neste supermodellen. Han, vi kjenner han alle sammen, og jeg skal rett og slett bare, ja, han var jo finansminister fra 90, først 90 til 94, og så jagges kom han tilbake igjen og holde på i 2009. Ja, nei, 90 til 96 nemlig. Rett skal være rett. Men han er ikke bare en dyktig økonom, han er også en veldig snill mann. Og da må jeg bare fortelle, det er jo noen ganger som er bedre på jobben, noen dager er bedre på jobben enn andre dager, det kjenner vi til alle sammen, vi som ikke er rasjonelle mennesker. Og jeg skulle lage et portrettintervju av Sigbjørn Johnsen en gang, og han var fryktelig, fryktelig busy, og jeg fikk lov til å ta toget med fra Skoppen stasjon og inn til Oslo for å intervjue han. Og jeg hadde en så utrolig dårlig dag, altså jeg var veldig, veldig lei meg, sånn at når han da skulle møte denne journalisten i Aftenposten, så sto på Skoppum stasjon, så sto denne journalisten og gråt litt sånn på Skoppum stasjon, og da fikk jeg trøst av den neste supermodellen, og så sa han sikkert noe sånt som at du skal få en dag i morgen, eller et eller annet, og det fikk jeg jo. Så ta vel imot den snille Sigbjørn Johnsen. Tusen takk skal du ha, og tusen takk for invitasjonen. Jeg kommer godt i høyde den togturen, Katrine. På turen nedover så hadde jeg vært i intervju av et skikkelig mannfolkbra, nemlig Vi Menn. Og det handlet om pensjonskommisjonens innstilling og pensjon. Så jeg vil si at turen oppad var veldig bra. Da pratet vi om samme tema, men her gjelder det på en måte å kombinere det beste av det beste, og
får gjort unna intervjuet samtidig som en får den vederkvegelsen der å kjøre en tur på Vestfoldbanen. Ja. Jeg er jo ikke økonom som sådan, men livet er jo egentlig ofte også et spill om tilfeldigheter, og det er tilfeldighetenes spill som avgjør og du havner hen, og det er mange som på en måte har påvirket min karriere, både ta gode venner i det politiske liv, men det er en person som jeg ikke vet navnet på, som kanskje har påvirket min karriere mer enn andre ting. Jeg gikk på reallinja på Brumunddal gymnas. Jeg hadde tenkt å begynne på Handelshøgskolen. Det var i grunn dit jeg skulle, for jeg synes det så veldig spennende ut. Det å komme rett inn på Handelshøgskolen fra realgymnaset, selv om det var i 1969, var ikke så lett. Men jeg hadde fått det til, hadde det ikke vært for en eller annen sensor ute i Bærum, som ikke vet navn på, som sensurerte min oppgave i norsk stil. Og den oppgaven som jeg skrev, det var å skrive om på en måte filosofien bak Pariserkommunen, med utgangspunkt i Nordahl Griegs dikt om nederlaget. Da hadde jeg vært medlem i AUF i 5 år, og hadde gått på de første kursene om både Marx og, selv om det var mindre av det i AUF, men det var mer av andre ting. Men jeg hadde en veldig sterk forståelse av hva Pariserkommunen egentlig var, og det skrev jeg om. Jeg fikk da noen i norsk stil, jeg hadde ikke vært under meget, altså de siste 2 årene, og hadde jeg fått den megeten i stil, så hadde jeg kommet rett inn på Handelshøgskolen. Dette var jeg jo litt forbanna på, ikke sant, at det ikke skjedde, så, men jeg klagde jo ikke, fordi at jeg tenkte sånn at dette var sikkert en eller annen uforbedelig høyremann som hadde imot sosialismen og det som sosialismen følte med, så jeg hadde gitt meg noen i karakter. Så tilfeldig på en måte kan livet være. Da begynte jeg på studiefagkurset på Hamar, som også er en form for økonomisk utdannelse, altså det er økonomisk gymnas etter gymnaset. Der lærte jeg om likevekten, Gudmund. Og der fikk jeg til alt overmål, altså, og det gjorde det for så vidt at jeg fikk et litt lettere syn på høyre folk, for å si det sånn, for jeg trodde han sensoren var det. Ja, jeg hadde det bak i bakhugget. Dette var en høyremann fra Hamar, som var min glimrende lærer i sosialøkonomi, hadde vært vararepresentant på Stortinget, og han ga meg 1,5 i sosialøkonomi. Da var det altså, den beste karakteren var 1, og 6 var dårligst, nå er det motsatt. Og jeg tror han ga det på saklig grunnlag, men til han så lærte jeg om likevekten, og det var ganske enkelt. Det var at, og dette var sett utifra meg som inflasjon, det var skålevekta, ikke sant, med peng på den ene skåla, og varer og tjenester på den andre skåla. Når dette her var i likevekt, så var man som alt vel i økonomien. Så det bildet har jeg med meg i bakhugget. Så da har du hørt litt om grunnen til at jeg ikke ble siviløkonom. Altså, det er ikke sikkert jeg hadde sti, men muligheten var jo der hvis jeg hadde kommet inn. Ja. Men jeg fikk altså en annen bane. Og det minner meg om at jeg hadde hatt et møte med en som heter Sir Nigel Wicks, som var formann i EUs monetære komité. Det var i førige runde, Gudmund, og jeg kan jo avsløre det nå, altså Gudmund fikk egentlig ganske bra behandling av finansministeren, som pluss minus, ja. Berntsen klagde mer, for å si det sånn, ja. Men etter det møtet så spør han Nix, from what university did you graduate, Mr. Minister? Og da måtte jeg altså innrømme det som var livets virkelighet, og si at jo, jeg har fått eksamen fra livets skole. Så jeg har jo da en slags utdanning i botten, men det er ikke det som er poenget. Jeg skulle egentlig prate om lange og stutte peng. Jeg er ikke sikkert det kommer så langt, Gudmund. Altså de stutte er ikke jeg så veldig opptatt av. Men det var, vi hadde jo mange runder i regjeringen om utgiftssiden i budsjettet, ikke sant? Altså, Gudmund og hans like av statsråder er veldig opptatt av utgiftssiden, ikke sant? Mye av utgiftssiden. Lange dragkamper. Jeg minnes til og med en runde rundt bordet der min gode
kollega Mats Sandman gledestrålende utbrøt: «Statsminister, nå er det jo flertall mot finansministeren!» Og da Gro, som var tryggheten selv øverst i bordet, sa: «Mats, det fungerer ikke slik her.» Og det var egentlig veldig godt sagt, men når vi hadde vært igjennom alle disse runder her, så hadde jo Gudmund et ord som jeg håper du skriver om i denne boka di, og som på en måte dreier seg litt om forventninger. Og det var at og som du for så vidt avslørte på Cabaret Surprise, som var regjeringens store øvelse før valget i 1993, da vi gikk ut på de skrå bredder, og hvor på en måte tesen er at hvis jeg får det slik jeg vil, så får ikke vi slik vi vil ha det. Og det er på en måte en veldig god beskrivelse av hva økonomi handler om, og politikk også handler om. Da er du på en måte midt inne i Dostojevskijs store postulat om at den beste måten å ødelegge et folk på er å oppfylle alle deres ønsker. Og det er på en måte, hvis alle forventninger blir oppfylt til enhver tid, så betyr det at det går ikke ihop i den andre enden. Derfor så er økonomi ikke så fryktelig vanskelig. Jeg har jo en fortid, eller en baktid, som bokholder. Og som bokholder så viste det at du skulle holde orden på debet og kredit. Og min enkle filosofi er at du må begynne med inntekten for å finne ut hvor mye du kan bruke. For hvis du summerer utgiften og sier at det blir budsjettet, så blir det feil. Det går aldri ihop. Og det kan du si til Gunnar, ikke sant? Det er på en måte Gunnar Berges postulat, og det er at hvis en helhetlig økonomisk politikk blir aldri summen av alle gode ønsker om det du skal ha inn i statsbudsjettet. Du må begynne med inntekten, og så må på en måte utgiftene tilpasses inntekten. En av de store finansministre, i tillegg til Per, i nordisk historie, er jo Ernst Wigforss, en svenske finansminister, en størrelse i svensk sosialdemokrati. Han hadde et annet postulat, og det var at alle fornuftige mennesker arbeider og sparer, sa Ernst Wigforss. Egentlig, altså en ganske god tilnærming til det vi skal gjøre i Norge i årene fremover, og som vi for så vidt allerede gjør. Vi skal spare en fornybar ressurs, ikke fornybar ressurs, som vi tar opp av Nordsjøen, over i en finansformue. Vi bruker renta, men vi skal spare hovedstolen for fremtidige generasjoner, samtidig som vi samlet sett i Norge over tid må øke den samlede arbeidsinnsatsen for å oppbevære den velferden vi i dag har. Det er på en måte en linje i den økonomiske politikken, og Katrine, hvis alle her hadde lest i perspektivmeldingen som kom nå om fredagen, stortingsmelding nummer 12, 2012-2013, så hadde de fått med seg den 4%. For der er denne her kaka. At pensjonsfondet er 4%, de reservene vi har funnet, og så sier Per, det er litt hvordan dere regner på det, men dette er sånn finansdepartementet regner. Og så er det 4% som er de kjente reserver vi har, som vi enda ikke har utnyttet og tiet opp utenfor kysten vår, er også 4%. Det er 8. Og så er realkapital 11%. Det er 19. Og så er verdien av fremtidig arbeidskraft 81. Derfor så dreier jo økonomisk politikk seg i Norge veldig om hvordan vi skal øke avkastningen av arbeidskraften, i tillegg til selvsagt å ha fondet, men det er arbeidskraften som avgjør velferden, og på en måte tror jeg også avgjør mye av de forventninger som folk har til politikk. Så kan vi jo se at hva slags bakgrunn har jeg da, for dette her. Altså økonomisk politikk, det å være finansminister, det dreier seg jo for så vidt om økonomi, selvsagt, men det dreier seg jo om politikk. Altså, og det er jo vanskelig å trekke et skarpt skille mellom hvor hen stopper politikken og hen starter økonomien, eller omvendt. Altså dette dreier seg jo om på en måte, først og fremst, så vil jeg si, ja, jeg noterte det her når du holdt, og det har jeg fått med meg nå det siste halve året, for jeg har rest en del i Europa.
Jeg har møtt europeisk ungdom som er uten jobb. Jeg har møtt økonomisk ungdom, europeisk ungdom som ikke får utdannelse. Og mange av disse forteller meg at jeg har ingen håp eller tro på fremtiden. Så politikk og økonomisk politikk dreier seg jo på en måte om forventninger. Det handler om tro, håp og drømmer som folk har. Og da blir det på en måte summen av politikken å balansere forventninger og håp og drømmer med det som er mulig innenfor gode økonomiske rammer for å ta det enda litt lenger. Jeg fikk dette inn med morsmjølka. Det er jo vært lekk, ja. Bankbok, det fikk vi ganske tidlig. Bankbok i Næs Sparebank. Alf Prøysen sang i bakgrunnen på radioen om «Kom du, lille sparegrisen min?» Begynte med ettøring og havnet med toøring før jeg på en måte hadde vokst i litt til. Så bankbok, det var for meg «Peng på bok», som er et utrolig godt uttrykk, og som på en måte også dreier seg om noe av det som Ernst Wigfors prater om, altså det å spare og arbeide. Tidlig med ungdom så ble jeg klar over det jeg kunne kalle resirkulerte peng. Det var følgende, og det var at du kunne selvsagt gå til en mor eller en far og be om en krone ekstra, ikke sant? Fordi at jeg hadde noe jeg skulle hente på butikken Hår onsdag, i en sånn liten rull, som var en sånn rullejopeslekk med strikk rundt. Og på den rullen så sto det Sigbjørn Jonsen. Og inni den rullen så var Vill Vest og Prærieblad. Er det noen som, du kommer med det, er det noen som kommer med den, ikke sant? Ja, mange her. De kostet 70 øre, altså 35 øre per hefte. Og så var jo spørsmålet, hvordan skulle du skaffe deg inntekter for å bruke de utgiften? Du kunne jobbe litt, altså, og i den forstanden at vi plukket jo poteter, og da kunne du ha en kapital som du kunne tære på utover året. Og så kunne du selvsagt gå til en mor og be om en krone, men det gjorde jeg en gang iblant, gjorde det, og det ble virkelig krise. Men jeg pantet flasker. Altså, jeg resirkulerte peng. Og hvis de var så heldige at de fant 3 flasker i løpet av en uke, så hadde de 90 øre. Da hadde de 20 til overs. Og hvis de sparte altså 20 øre i 4 uker, så kunne de i tillegg hver fjerde uke kjøpe Texas, som kostet 50 øre, og Yukon, som kostet 20 øre. Altså, da var jeg ovanpå. Så det er klart at når du her med, som vokser opp med dette her i tillegg, så har du fått et forhold til paying. Så kom det neste store steget. Det blir et langt for deg. Du må være klubb med det, altså, for nå begynner jeg snart å komme inn i farten her. Lenge har jeg hatt, Katrine. Ja, 3 da. Ja. For det må si, ja, stutte og lange peng. Altså, så var altså det neste steget som lærte meg noe om peng, det var postsparebankboka. Det å få sin egen postsparebankbok som du hadde i tillegg til bankboka i Næs Sparebank var utrolig bra. Og det fine med postsparebankboka, det var merket, ikke sant? Husker du det? Setter du inn 5 kroner, så fikk du et sånt fint merke, slags avansert frimerke, så det var et kunstverk i tillegg. Så på den bakgrunnen så lærte jeg meg tidlig å skjønne hva som var stuttepeng og langepeng. Stuttepeng er jo først og fremst engångsinntekter, som skal betale lange utgifter. For eksempel å selge aksjer i statsaksjeselskap, for å bruke et konkret eksempel, for å legge på pensjon. Altså, det er det ekstreme eksempelet på stuttepeng. Altså, du bruker engångsavgifter i statsbudsjettet som binder opp utgiften over tid. Det er den store prinsipielle forskjellen mellom stutte og lange peng. Et annet eksempel i privatlivet er jo tippegevinst. Som han i Hedmarkingen som vant 50 000 i tipping, og så spoler han fra Kongsvinger. Og spoler han, hva brukte du penger på? Jo, sa han, jeg brukte 48 000 på brennvin og kvinnfolk, og resten surra jeg bort. Altså, det er jo på en måte et eksempel på en kort gevinst. Altså, hvis du bruker en tippegevinst til å øke standarden din enormt, som pådrer de lange driftsutgifter, så får du et problem hvis du ikke har lønn som på en måte kan dekke driftsutgiften over tid.
Så slike ting er det som finansministeren er satt til å vokte over. Men la meg da si til slutt at jeg synes jo det skal bli moro, Gudmund, at du da får skrive i den boka. Du har jo ikke begynt den da, jeg skjønt. Du har sett på innholdsfortegnelsen, og det er jo en god begynnelse. Så vil jeg si at det er en betingelse. Altså, jeg har stilt opp her på en betingelse. Og det er at du har skrivet mange sånne epistler i Morgenblad, der prygelknaben har vært finansdepartementet. Altså, hold de for god for det. Ja, altså, det er en betingelse for at jeg stilte opp her. Skriv heller om finansdepartementet med det store hjertet. Fordi at alle tror at finansdepartementet og vi som er oppe i den bygningen der, er liksom bare ute etter å legge åk på folk. Nei, vi sitter her for å passe på penger i et langsiktig utsyn. Altså, hvis du ikke har noen som er dørvoktere over penger over tid, så kommer det til å gå gærent i landet. Derfor er finansdepartementet så viktig. I finansdepartementet, helt fra Per begynte der, rett etter krigen, så er det en sterk sosial samvittighet om å være langsiktig, fordi at vi som er statsråder i dag, vi er ikke bare statsråder for 2013, vi er altså også statsråder for 2060. Altså, vi skal ha langsiktighetens perspektiv for øye. Så Gudmund og alle dere andre, altså lykke til med boka, så skal jeg skrive en helt annen bok om peng enn det du har tenkt, ja. Du trenger ikke å gå ned, Sigbjørn Olsen, du kan sette deg i stolen. Ja vel. Du er ikke ferdig, skjønner du? Ja, nei, det var såpass. Og Gudmund, altså. Dere skal sitte her og koseprate litt. Ja vel. Om politisk økonomi. Og jeg tenker, Hobbes, du vet jo hva slags forhold jeg har til Hobbes. Men jeg er nødt til å spørre deg, Gudmund. Staten hjelper oss til å holde oss på matta, ikke sant? Det er pisk. Vi må jagge se og ta oss sammen. Men så er det jo en kjempebevegelse som heter nudging. Blant annet av Richard Thaler, som har skrevet en bok som heter Nudge, som er vennlig dulting i retning av å gjøre kloke valg for fellesskapet, som for eksempel å trene, altså utsette kortsiktig nytelse for å oppnå langsiktige mål. Det er jo å putte penger på sparegrisen der, og trene der, og kutte sukker der, og unngå å slå den vi ikke liker, eller snakke stygt om dem. Og nudging er jo dette lille frimerket som du fikk. Det gjorde jo at det var vennlig dulting til deg i retning av å tenke langsiktig. Altså, hva tenker du om nudging som et nytt prinsipp for politisk økonomi? Jeg tror det er viktig. Jeg tror ikke at du kan styre økonomien og politikken med bare én teori. Du må ha flere. Og hvis jeg skulle gi det som kanskje for meg ville være favoritteksempelet på nudging, det er et av de aller beste helsepolitiske tiltak vi har her i landet, og det er fortøv. Nei. Fortøv. Ja. Så det gjør altså at vi holder oss på et sted hvor vi har liten sjanse for å bli påkjørt av trafikken. Det er en sen oppfinnelse, men det er en fantastisk oppfinnelse. Og det er ingen som kommanderer oss, altså det står i trafikkloven og greier. Men likevel, det er altså da et eksempel på noe som virker nettopp ved slik nudging. Og det er mange andre ting også som virker på tidsmarne måte, så jeg er full sans på det, men av og til så er det slik at jeg må piske meg i hvert fall selv for at jeg skal gjøre det jeg ikke har lyst til i øyeblikket, når jeg har lyst på korte penger. Men da er det en forutsetning at noen må gå snøen til fortøvet og takene istappet på tak over, så det er trygt å gå på fortøvet, ikke sant? Ja. Ja, der kan vi kanskje også ha en sånn nudging på det. Hvordan driver dere nudger i det kjærlige finansdepartementet? Eller hva er det du sa, med det store hjertet? Ja, det er et departement med et stort hjerte og et varmt hjerte for langsiktig utvikling. Men jeg tror det viktigste det er at i denne perspektivmeldingen som kom om fredagen, så er det noen figurer som viser hvordan folk har det i Norge. Altså, det er en sånn livskvalitetsfigur. Og så er det noen tillitsfigur. Og det dette viser er at Norge er et land der folk har stor tillit til hverandre, så det betyr at hvis du skal få folk til å si, yte etter evne og få etter behov og være en del av dette store fellesskapet som den norske modellen er, så er det avhengig av at vi har tillit
at jeg har tillit til deg og du til meg, og omvendt at når jeg stiller opp for det store fellesskapet, så vet jeg at det er mange andre som gjør det. Altså, det tror jeg er det moralske budskapet i velferdsstaten. Så det er også en slags form for altså, vennlig puffing i retning av et samhold i samfunnet som gjør at vi faktisk kan oppnå mer i fellesskap enn vi opptar år for oss. Altså, det er et moralsk budskap, men det er også et sterkt økonomisk budskap i det i botten, men det er ikke så tydelig. Hva tenkte Hobbes om tillit? Det var det han var opptatt av å etablere. Og altså, da sa han at det at man etablerer en trussel mot seg selv, det betyr at vi behøver ikke å bruke den. Den bare er der, og den virker ved å være der. Men det som man kunne legge til, det er jo at hvis vi ikke har tillit, så blir det, for å si det på godt norsk, jævla kostbart. Og for å ta et eksempel, så er det at Gudleif Foss sitter der, og han vil huske fra den tiden han begynte å vanke i Stortinget som journalist, at da kunne det gå rett inn, uten noe kort eller noe som helst. Og nå er det da vakter og porter og alt dette her, eller når de skal fly fra Gardermoen. Det er veldig dyrt det at man ikke lenger har den tilliten som vi da hadde for å si 30-40 år siden. Og det er bare to eksempler. Tenk på alt det som nå er av Securitas og greier, og som vi blant annet, fordi at vi er blitt del av et større internasjonalt hele, er nødt også til å treffe tiltak på norsk jord, som er veldig dyre, fordi denne tilliten ikke lenger opprettholdes. Ja, og hvis vi da skal bevege oss litt over i den økonomiske virkeligheten, så er det klart tillit er et av de aller viktigste begrepene. En grunn til at renten er høye i Hellas og Spania, Portugal, har gått noe ned nå, det er jo at tilliten i det såkalte finansmarkedet, at de klarer jobben, at de klarer å få orden i økonomien, klarer å få ned underskuddet, klarer å betale gjelda si, gjør jo at vi får høyere renter enn det de ellers ville ha fått. Det betyr at hele folket må betale det. Så hvis du har tillit på en måte i bagasjen når du går der ut, så kan det hende at du får bedre vilkår, eller i hvert fall så stoler de på at det du driver på med er i orden. Så hvis Jens hadde søtt her nå, så, og vi hadde fått uten taletid, ja. Få alt vi ville. Ja, altså få alt vi ville av taletid, så kunne vi ha holdt lange innlegg om denne handlingsregelen, altså, som er litt sånn diffus for folk flest, men som egentlig er en slags, som vil noen si at det er en slags selvpålagt binding, men det er i hvert fall et signal der ut om at vi gjør alt det vi kan for at folk skal se at vi har en langsiktighet i det vi driver på med i økonomien. Og det gir Norge tillit. Og tillit i den store økonomien er så utrolig bra for deg og meg. Ja. Og det blir mindre kostbart å få alle disse lånene som det gjelder som måtte betale mye. Låner ikke vi så mye, men altså, tillit er i hvert fall. Men hva er det som er tillitsskapende da? Nå som bare, det kort, hva er det som skaper tillit? Nei, i politikken så er jo tillit først og fremst knyttet opp mot at du gjør som du sier. Altså og hvis du ikke er i stand til å gjøre som du sier, altså at det skjer ting i samfunn og politikk, så må du også si til folk at ja, jeg vet hva jeg har sagt, men nå må vi kanskje bruke litt lengre tid, at du hele tiden er åpen i det du på en måte, i de hensiktene du har. Og hele tiden på en måte prøve å gjøre det du sier du skal gjøre. Og tillit er jo noe som du må bygge opp over tid. At folk ser at det går bra i norsk økonomi, det at vi bidrar altså, på vår måte, gjør at vi også får ting tilbarsatt. Noe så enkelt som at når vi tar inn såpass mye skatt som vi gjør i Norge, så har vi som politikere et stort ansvar for å både synliggjøre hva vi bruker de penger på, men også at vi bruker penger på en måte som gjør at nordmenn flest synes at det er en fornuftig måte å bruke penger på. Det er to eksempler på å bygge tillit. Og så vet vi at over natta så kan tilliten forsvinne. Så vi må hele tiden ha evighetens perspektiv på det å bygge tillit. Ja. Gjøre det vi har sagt vi skal gjøre. Du har sagt du skal skrive en bok, og da må du gjøre det. Og hva er intensjonen med den boken? Hva er det du vil med den boken? Ja, først om det å gjøre det han lovet. Jeg spurte de fra forlaget her om de kunne skaffe en ting til denne seansen, som jeg i frykt for at dette spørsmålet ville komme opp, jeg kunne vise frem. Og det var et bjørneskinn. Og da skjønner du hvorfor.
Altså, man kan, vi skal snuble i det? Nei, ikke snuble, men at man kan skyte og kanskje love og alt det sånt. Så det var altså da hensikten. Det ville blitt et veldig fint bilde med Sigbjørn og meg og Bjørn. Du skal ikke tenke å flå meg. Det er et alternativ. Nei, altså intensjonen er jo da å skrive en bok som da dels sier noe vesentlig om viktige ting, og samtidig at det gjøres i en form som gjør at også studenter kan synes at det er interessant, og ikke bare et verk. Det er på en måte den pedagogiske utfordringen, og det er en fantastisk historie, og det er en historie som hele tiden utfoldes. Så en bimotiv her, det er å forsøke å gjøre det på en slik måte at de skjønner at hvis de bare holder øynene åpne på det de møtes med hver dag, så lærer de veldig mye økonomi på det, så det er mer å få noen sånne redskaper som gjør at de kan tolke den virkeligheten som de ser. Det er ikke om å gjøre å kunne noen sider i pensum, det er å forstå den verden som de hele tiden trenger seg på. Gudmund hadde jo et bilde som han tedde fram om arbeidere på Nydalen Veveri, altså i stad, og jeg har vært på Nydalen videregående skole i dag, og de som satt på det auditoriet var jo elever fra første til tredje på videregående skole, og det lignet litt på bildet, men som oppsatte, men og pratet litt om økonomi og økonomiske sammenhenger på en, jeg tror, en ganske fornuftig og folkelig måte, og stor interesse, altså, og jeg tror at det som Gudmund nå skal gi seg i kast med, og det å forklare det som tilsynelatende er kompliserte sammenhenger på en enkel og fremtidsrettet måte, er ganske viktig, for vi har en ungdomsgenerasjon der ute som tørster litt etter kunnskap om dette, og det har jeg sett, altså, ved at jeg er mye ute på skoler, mye ute i universitetsmiljøer, og det er på en måte en tyst etter noe av denne kunnskapen som egentlig i bunn og grunn handler om hvordan samfunnet utvikler seg, hvordan folk har det i dette samfunnet, for det er jo det som er politikkens nerve. Politikken handler om enkeltmennesker, og det handler om hvordan folk har det i et større fellesskap. Så her er vi ved kjernen, og på en måte ned dit, Gudmund, må du nesten komme. Nå skal jeg ikke avsløre flere ting, for jeg har tenkt å skrive bok om penger også, men nei da. Her blir det konkurranse. Begge må på pensum. Men han er jo sånn delvis, han er jo et eksempel på en pensjonist som både jobber og er pensjonist på en måte, men så jeg har litt dårligere tid enn deg, så du har et lite sånn forsprang i tid. Ja. Nå vil jeg bare spørre om noe som jeg har lurt på veldig lenge. Hva skal til for at næringslivet forstår at næringslivspolitikk ikke er til for næringslivet? Hvorfor klarer dere å forklare dem det? Jo, men at det er til for fellesskapet? Altså, jeg tror egentlig at jeg reiser da mye rundt, og jeg er i en del bedrifter også, og så er det sånne spesialtemaer, men noe av det første de sier til meg som finansminister, Sigbjørn, hold orden i økonomien. Og så når vi er liksom ferdig med det, så kommer formuesskatt og en del andre ting, men altså jeg tror faktisk, altså jeg vet at, og det er litt sånn svogerforskning, men de er glødende opptatt av de store, det vi kan kalle den store rammebetingelsen, som er utviklingen i norsk økonomi. Tilliten til norsk økonomi er utrolig viktig for næringslivet, mye viktigere enn mange av de tingene som er i denne reseverktøykassa. Så bedriftene forstår rett og slett lange peng? Ja, jeg tror det. Fordi at det er bedrifter som også skal overleve i det lange løpet, og i hvert fall de som jobber der er opptatt av det også. Det er noe nytt. Ja. Det er bra. Ja. Og så har jo du skrevet bok om raushet. Altså, det er en viktig del av dette budskapet, det også. Det er liksom innenfor sånne områder. Ja, men nå og da skal vi begynne å snakke om raushet. Nei, det skal vi ikke. Tida går. Siste spørsmål. 2060. Du nevnte jo 2060. Da er jeg 92 år. Hva slags utviklingstrekk ser dere, altså bare kjapt, i vi har gått liksom fra pisk kanskje til gulerot, nudging, hva drømmer dere om? Hvordan drømmer dere om at den politiske økonomien eller så skal se ut i 2060? Jeg tror at, ikke bare tror, men det er mange ting som er usikkert så langt frem i tid, altså det er ikke mulig å spå om det, men det er en ting som vi vet litt mer enn andre ting, og det er at alle som blir 67 år i 2060 er født. Og det betyr at denne her, det vi kaller demografiske utviklingen, er mye tydeligere enn mange andre ting som er mer usikkert, og
Når jeg var ute i dag, så pratet jeg om og viste om denne her kaka med verdien av arbeidskraften. Den blir veldig synlig, og den kommer til å bli mer og mer synlig jo nærmere vi kommer 2060, at vi lever av hverandres arbeid, som Erik Brofoss sa i februar 1946. Og hvorfor i all verden er det så viktig å drive og bore opp i Barentshavet da? Vi har olja hjelper oss, men det er arbeidskraften som er det viktigste. Olja gir oss, oljeinntektene gir oss en form for statsfinansiell handlefrihet, men det er vi lever av hverandres arbeid som på en måte er grunnsatsen, og i hvert fall i vår økonomiske modell som Per også er en god, et godt uttrykk for. Ja. Og du da, hva drømmer du om? Nei, jeg tror jo at for meg er det viktigste, det er en gammel, om jeg må si det ikke, gammel sosialistisk tanke, og det er altså at mennesket er ikke hva det er hva det gjør. Og det som er hovedoppgaven, slik jeg ser det, det er å utforme arbeidslivet på en slik måte at vi kan komme litt mer i nærheten av det vi kunne være. Det som var på Nydalen, Veveri og andre steder, der ble de fratatt muligheter til å bli det å komme i arbeid. Men vi kan gi muligheter til å utvikles. Og det store programmet for økonomisk politikk og for politikk i det hele, slik jeg ser det, det er nettopp dette programmet for menneskelig utvikling, og hvor vi utvikles på ulike måter, slik at vi ikke bare lever av hverandres arbeid, men at vi også da engasjeres og tennes og alt som er nettopp ved det vi blir. Tusen takk. Da ønsker jeg deg lykke til med å styre de lange peng. Det krever sin mann, altså. Tusen takk. Og så ønsker jeg deg lykke til med det langsiktige bokprosjektet. Ja, da vil jeg skrive om Sigbjørn og Finansdepartementet med det store hjertet også, Sigbjørn. Ja. Tusen takk. Ja, det er ikke helt slutt enda, så hvis man har 5 minutter tid nå, så kan dere bare bli sittende en liten stund til. Tusen takk for morsomme og interessante bidrag. Velsignet fritt for formler og den slags som vi samfunnsøkonomer jo har vokst opp med. Veldig morsomt og interessant. Men vi har en post til på programmet. Det har seg sånn at i 2012 så utlyste Høyskoleforlaget i Kristiansand en konkurranse om beste faglitterære manusidé. Høyskoleforlaget og Cappelen Damm Akademisk har i mellomtiden blitt fusjonert sammen til et stort fagbokforlag. Og dermed så skal vi for første gang i dag dele ut en faglitterær manuspris for Cappelen Damm Akademisk. Og i den store bunken av søkere til denne prisen så var det ett prosjekt som vakte juryens særlig interesse. Og det var Gudmund Hernes da, som presenterte en idé om en lærebok i politisk økonomi for bachelorstudenter i økonomisk og administrative fag. Og fra juryens betenkning så leser jeg: det finnes ingen nyere norske lærebøker i politisk økonomi som er tilpasset økonomistudenter. Riktig nok finnes det en rekke engelskspråklige bøker, men de er generelt svært USA-sentrert i perspektivet. En bok som tar for seg politisk økonomi i et internasjonalt perspektiv, men fra et norsk ståsted, det vil være et viktig bidrag. Det er veldig utfordrende for studenter og folk flest å relatere de økonomiske modellene i tradisjonelle lærebøker til det man observerer i verden rundt seg. Hernes skisserer en praktisk vinklet bok med gode eksempler på møte mellom politikk og økonomi, og som vil gjøre vanskelig stoff tilgjengelig. Og sist, men ikke minst, Gudmund Hernes har en forfatterstemme og en faglig og pedagogisk idé som borger for en interessant og lettles lærebok, og som vil berike økonomistudiet og gi et integrert samfunnsvitenskapelig bidrag. Prisen går til Gudmund Hernes for bokprosjektet Innføring i politisk økonomi. Og prisen, den er, jeg vil si at dette må være lange peng. Det blir mange vil vest. Det er en pris på 125 000. Og så er det noen blomster og kanskje en flaske vin.
Litt for tidlig, ja, ja. Men greier du å få med deg alt dette? Og så er det dette med tillit som det har vært snakket om. Dette er nudging. Dette her er nudging. Og så er tilliten. Vi har stor tillit til at denne boka kommer. Så da har vi fått belyst det, altså. Og gratulerer med prisen. Vi gleder oss veldig til boka. Så vil jeg gjerne at de andre, Katrine og Sigbjørn, også kommer opp. Så kan dere hjelpe meg med denne. Ja. Sånn. Damen først. Vær så god, tusen takk. Tusen takk. Takk for at jeg fikk komme. Sånn. Og til deg. Takk for det. Vær så god. Kan jeg få lov til å synge for deg? Dette blir, dette kan bli, altså... Det er sånn, det er en liten dyrefise. Nei, jeg skal ikke ta den. Jeg skal rett og slett ta en litt sånn stev, en litt sånn her bruremarsj opp fra Molde-traktene, skrevet av Jan Magne Førde, bare sånn bitte, bitte liten en. Fordi det er jo det skrevne ord, og det er så mye tal og greier som ruser rundt her, og det krever jo en fanfare å sette i gang dette bokprosjektet, så ta det som det. Da-di-da! Da di da do di di do dai da di da di da da di dai ya da di da do di di do dai da di da do di di do dai ya da di da do di di do dai da di da Sound.